Verdensmester VBA, VBC og VBO, The First Lady, Cecilia Brekkhus, sammen med trener fra Team Sauland, Georg Bramowski. Thomas, sånn sett litt fra sidelinjen, hvordan synes det ser ut? Det ser veldig bra ut. Dette er jo bare lett teknisk trening. Hun boksinga foregår slik at putetrening er en veldig viktig del av treninga. Der terper man på de tekniske elementene. Og det her timingen blir lagt... I forhold til det vi så for noen minutter siden med Mathis, forskjellen du snakket om, er de tydelige her? Ja, det er ikke så lett å se ned på med så lite trening som Mathis viste fram, men Cecilie er teknisk veldig bra bokser. Hun bokser stilrent, hun bokser ABC-boksing korrekt.